Se folkens, nå skal jeg pilke. Det minus 27 grader ute. Det ikke friskt å gjøre sånt, vet du. Nei, men vi prøver allikevel en halvtime time. Jeg trenger abbor, vet du. Planen også å få litt abbor, for det trenger jeg disse minkfellene mine. Samtidig så skal jeg sette ned GoPro'en min på litt dypere vann. Skal jeg la den stå der og filme, så får vi se om det noe liv nede der. Men det 27 minusgrader her oppe nå. Så det må nok være noe mentalt gærent med meg som beveger meg ut. Men det blir bare en kort tur da. Så vi får rusle ned og holde oss i bevegelse. Det jo ganske fint her da. Men hvorfor går de her? Jeg ser ikke noe spor ut på isen her da. Men jeg tror jeg bare pleier den rett ut her, jeg. Ja. Jeg tror jeg gjør det. Se hvor fint det er, da. Sol har stått opp, og men nå kommer jeg til å fiske i på skyggesiden, ja da. Inni kroken her. Når jeg kom igjennom her, så var det utrolig enkelt å gå på. Men der er det at jeg merker at det er litt mykt under, så det er nok litt overvann. Men det har jo nå fryset på litt, så jeg litt sånn, merker at det gir seg litt. Men det er mye, mye bedre å gå på da. Nei, men du, da borrer jeg høl til kameraet mitt. Det skal jeg prøve å få gjort. Her, tenker jeg. Her tror jeg det litt dypere enn andre steder. Ja, jeg gjør det. Det er litt overvann. Så du det? Der kommer skjelpa opp. Nei, nå prøver jeg litt rød maggot og mormiska. Ja. Se om vi får slippe inn gjennom den her da. Allerede fryst her, vet du. Jeg er litt treig i dag. Ja, det. Men det utrolig kaldt også, da, som jeg sa. Så det må jeg flytte meg litt da. Nå fisker jeg med pimpel. Prøv å få gjort det, se om det noe. Se, snøret fryser med en gang. Nei, jeg tror jeg gir opp dette her, altså. Kommer heller inn i skaven en tur, og så retter litt på kameraet og sånn. Tror jeg gjør det. Nei, du kan jo se hvor fint det er her nå.
Nei. Åja. Men der borte ligger kamera. Men jeg har ikke anelser hvordan dette har blitt da. Når jeg løftet den opp en par ganger, så startet den igjen da, så det, vi får se når jeg løfter den opp, om det fortsatt er liv i den. Ellers så vet jeg hva jeg må gjøre da, så må jeg ta med meg et ekstra SIM-kort. Det er det som er problemet. Men det var ikke noe problem i sted da. Se da, allerede. Se da, allerede fryser fast, vet du. Vi drar. Det er litt sånn sakte, men sikkert opp da, så det ser litt kult ut. Det er litt spennende for meg også, for å se hva slags bunnforhold det er her. Så, jo, kamera lyser det. Ja, ja, det tyder på at jeg har filmet den siste tida nå. Det er noe bra. Så da har du filmet i hvert fall litt av stønn nede der. Så får vi se hvordan det, de forholdene har vært. Så, dette er opplegget. Som dere ser, nå kommer jo sola også. På denne siden. Men... det er for kaldt, altså. Det er derfor jeg ikke rusler opp i Romeriksåsen i dag, altså. For det er... jeg holdt ut her en time. Så... det får være bra. Så blir det spennende da, når jeg kommer hjem, og så får jeg se hva som er på kamera som har vært nede i, under isen, da. Hva skal vi se her, da? Mye snø her. Ja, men du. Da sier jeg faktisk takk for meg i dag. Og så oppfordrer jeg alle til å holde seg inne i dag. For i morgen så tror jeg det skal bli noe høyere temperatur. Men da er det mandag da, og du skal jo da på jobb og greier, så... men til helgen skal det også bli noe mildere, så kom dere ut,
etter hvert. Men i dag så er det nok foran peisen. Det vil jeg anbefale. Nei, men du, takk for at dere følger meg. Så som dere vet, så er jeg plutselig tilbake igjen. Ha det bra!